det kan hende at jeg kødder litt i den videoen her, og det er fordi at det her er et jævlig svårt tema for meg. Og jeg er en sånn person som kødder ting til når jeg blir ubekvem. Jeg har ikke helt planlagt den videoen her, men jeg har villet lage den ganske lenge, så jeg har en sånn kind of tanke her. Det kan hende at den videoen her blir ganske lang. Jeg vet ikke. Så sett deg godt til rette, finn frem popcorn. Som dere ser i titelen, så skal jeg snakke om alkohol. Ja. Alkohol har vel aldri vært noe anstrengt tema i mitt liv i det hele tatt. Jeg har aldri hatt foreldre som har drukket masse alkohol og vært fulle rundt meg og sånn. Jeg har hatt litt andre familiemedlemmer, men det har på en måte ikke gått ut over barndommen min da, fordi det er familiemedlemmer som jeg ikke har sett så mye til. Det samme gjelder også litt hardere stoffer, så jeg har på en måte alltid hatt liksom respekt for rus da. Da jeg hadde en litt ekkel opplevelse med et familiemedlem da jeg var litt yngre, som var høy på et eller annet, og som var høylytt til meg, så etter det på en måte så har jeg hatt et litt sånn anstrengt forhold. Litt anstrengt forhold, men jeg har hatt respekt for det da. For ting du skal putte i kroppen din for å få rus. Jeg drakk for første gang da jeg ble 15 år. Da bodde jeg i mitt aller første fosterhjem. Og jeg fikk lov til å ha noen venner på besøk, og jeg fikk lov til å drikke alkohol. Nå i ettertid så er jeg egentlig ganske forbanna for at jeg fikk lov til å drikke alkohol da jeg var 15 år. Og det var ikke sånn at jeg fikk lov til å gå på masse fester og sånn, men jeg fikk lov til å... Jeg fikk 4 Smirnoff eller noe. Men jeg var allikevel 15 år. Men jeg synes det var ganske kult. Jeg var typisk 40s full, og ble full bare jeg så på korken, liksom. Og jeg har egentlig hatt et ganske sunt forhold til alkohol, om jeg kan kalle det det. Frem til jeg flyttet til Oslo, cirka. Eller egentlig året før jeg flyttet til Oslo. Det begynte vel litt da jeg gikk på folkehøyskole. Som ganske mange har lagt merke til. Og de legger ikke skjul på det. De skriver det høyt i offentlige kommentarfelt, og til meg på mail, og Insta DM og overalt, så er det mange som har lagt merke til at jeg er mye ute på byen og drikker. Og jeg har kanskje på en måte ikke tenkt helt på det selv, hva slags bilde det gir av meg. Fordi jeg er sånn som oppdaterer everything på Instagram og Snap og liksom sånne ting. Jeg har alltid likt å drikke alkohol. Fordi jeg slipper meg mer løs. Jeg tør å bli kjent med folk. Jeg blir litt mer open-minded. Jeg blir mer kreativ. Og jeg glemmer angsten. Den blir helt borte. Jeg får oftere panikkanfaller på byen når jeg drikker. Men når det går over, så er jeg på en måte klar til å feste igjen. Litt sliten i kroppen selvfølgelig, men alt skjer så fort, og det synes jeg er veldig deilig. Men på ett punkt så har det gått litt skeis. Jeg begynte å drikke fordi jeg synes det var hyggelig med venner. Å dra på byen i Oslo, og det var ganske kult, sånn. Men rett før det her, så begynte jeg å drikke litt sånn, ikke i skjul, fordi jeg på en måte har aldri holdt det her hemmelig for venner, men hver gang jeg kranglet med kjæresten, så drakk jeg alene på rommet. Bonska jegeren, altså ikke bonska, men jeg drakk masse jeger, skyltene med cola, og jeg ble så ødelagt en gang at jeg dro på T-baneskinnet i Oslo, ringte kjæresten min og sa at nå vil jeg bare dø. Han var opptatt, men ok da, husker jeg.
Jeg ringte ambulansen fordi jeg var redd for mitt eget liv, og så sa de til meg at har du ikke noen foreldre du kan ringe til? Nei. Mammaen min bor langt unna, og faren min hadde jeg ikke kontakt med på den tiden. Og det her var klokka 2 på natta eller noe. Og så begynte jeg nesten å krangle med ambulansen. At jeg er livredd for mitt eget liv, kan dere komme? Men det hadde de ikke kapasitet til. Det endte opp med at jeg sovna i en grøft, og at daværende kjæreste fant meg. Nede i en grøft. Det var midt på vinteren. Og sånne ting har skjedd tidligere, hvor jeg da jeg gikk på folkehøyskole og kranglet med kjæresten og drakk, rava rundt i sentrum alene, og ja, det ble en slags rutine for meg. Hver gang jeg kranglet med noen, så ville jeg bare forsvinne helt. Fordi jeg vet ikke om det var fordi at jeg ville ha oppmerksomhet og vise at jeg har det vanskelig, eller om jeg bare ville forsvinne vekk fra de vonde følelsene. Men jeg tror det er den sistnevnte. Fordi etter at jeg flyttet til Oslo, så var det gøy. Jeg har alltid kost meg på fylla med venner. Men når jeg har nevnt det her om at jeg brukte alkohol for å numme følelsene mine, så spurte de om Men du drikker fordi det er gøy med venner, så sier jeg nei. Jeg drikker fordi jeg har det vondt inni meg, og fordi jeg vil tenke på andre ting. Og så tok man det liksom ikke så seriøst. Jeg tok det i hvert fall ikke så seriøst. Jeg vet ikke om vennene mine gjorde det heller, for det ble liksom aldri mer snakket om. Men så begynte jeg å gå til psykolog. For sånn, når var det jeg gikk til henne da? Ikke i fjor sommer, men forrige fjor, tror jeg. Og da nevnte jeg det her. Om at jeg gjerne kunne drikke 4 dager i uka. Og at det aldri var kosedrikking. Det har jeg alltid sagt, jeg klarer ikke å kose meg med et glass vin. Jeg må alltid bli full. Og så spurte hun meg om hva jeg drakk. Og da sa jeg det var sprit. Vodka Red Bull er liksom det jeg bestiller på fylla. Og så begynte jeg å forklare litt vanene mine og hvor mye jeg drakk. Fordi det er aldri bare 3-4 glass, det er liksom mellom 15 og 20 glass jeg drikker hver gang jeg drikker. Og etter hvert som timene gikk med henne, så sa hun til meg at det høres ut som du har et alkoholproblem. Og da gikk det veldig opp for meg at, herregud, hva har skjedd, liksom? Nei, tenkte jeg liksom, herregud, jeg er jo ikke en av de. Jeg er jo ikke noen sånn som raver rundt i Oslo og bruker de siste pengene mine på sprit, for det gjør jeg ikke. Men så forklarte hun at man kan ha kontroll selv om man har et alkoholproblem. Og det er det at jeg drikker ikke for de riktige grunnene. Jeg bruker det heller på en måte. Eller brukte jeg, det er jo ikke sånn nå. Men jeg brukte det for en getaway da. Og det var sånn veldig lenge. Jeg spurte alltid vennene mine om vi kunne dra ut, eller altså, det kunne være en mandag, det kunne være en tirsdag, det spilte ikke noen rolle. Jeg ville bare ut og drikke og bli full. Og så ville jeg sjekke opp gutter. Og det er jo en slags selvskadeoppførsel. Og det var på en måte, altså det som alkoholen gjør det jo enda verre for de som har angst på daglig basis, fordi det blir jo helt for jævlig dagen etterpå. Pusten blir verre, og du overtenker mer, og du skjelver mer, og så videre. Men kveldene med hvor jeg drakk, så var det på en måte alltid verdt det da, selv om jeg visste at det kom dagen etterpå. Jeg fant på en måte alltid måter, kjøpte sånne her saltvannsoppløsning-greier sånn for det som kroppen mangler da, når du er bakis. Det fantes i tabletter, og jeg slukte det og ble fin igjen, og så var det rett på flaska igjen etterpå. Og det ble jo så ille en dag, at jeg fikk helt panikk. Jeg lå i senga her, hadde kommet hjem fra byen, og sleit med pusten min, og jeg kjente at angsten kom.
Og så løp jeg inn til Ole Johannes, og etter det så husker jeg ikke så mye, men jeg husker at ambulansen kom. Så fikk jeg puste i sånn her pose. Så fikk jeg sånn her greie på fingeren for å sjekke oksygenen i kroppen min. Og så husker jeg at jeg bare lå der i trusa og be, og så sier han ambulansefyren sånn, ja, skal ikke få på deg eller klær da. Og jeg vet ikke om han sa det for å få en reaksjon fra meg, eller fordi han faktisk mente det, fordi han faktisk, jeg ble dritsur i hvert fall, det husker jeg. Og jeg skrek, er det så jævlig viktig nå? Fordi for meg så var det som skjedde, det var døden liksom. For det som skjedde da, når jeg drev og drakk så mye alkohol, var det at jeg bare drakk og drakk og drakk. Jeg klarte ikke å stoppe. Jeg drakk det jeg spei, og så drakk jeg enda mer. Men jeg bare kommer ikke over det psykologen sa til meg om at du har problems, liksom. Så prøvde hun å få meg til å drikke øl i stedet. Så prøvde jeg det i en periode, og så ville jeg ha sprit igjen. Det er den spriten, altså, den er ikke så bra. Og jeg var helt utslitt hele tiden, fordi jeg alltid drakk. Men så kom korona, og det fikk meg veldig på avstand, og jeg skjønte litt mer, for det første, hvordan godt kroppen min har det nå, fordi jeg nesten så å si aldri drikker. Det er forskjell på en måte det å dra ut i et godt lag, enn å finne på en grunn til å drikke, på en måte. Og det har skjedd nå. Det kan hende at jeg tar meg et glass når jeg ser på en serie sammen med noen venner, liksom. Sist gang er flere uker siden, så det er liksom ikke ofte. Og jeg drikker heller ikke like mye. De gangene jeg har drukket under korona, så har jeg blitt litt full. Altså, jeg har vært langt ifra hvordan det var. Men jeg trodde aldri at det skulle komme det øyeblikket hvor jeg på en måte innså at jeg hadde et problem, da. For det er det når jeg merker, så er det liksom, jeg er alltid den som blir fortest full på fest. Eller hvis vi skal sitte og ha en vinkveld og spille spill, så blir det alltid dritnings. Hvis man skal ha ost og vinkveld, så finner jeg alltid noen som har sprit, eller så drar jeg frem en jeger. Og det tror jeg er fordi at jeg går rundt og tror jeg har det så mye bedre enn hva jeg har, men så når jeg først begynner å drikke alkohol, så kjenner jeg liksom sånn, åh, så deilig det her er, og bare slippe unna. Jeg vet ikke helt hva jeg vil med denne videoen her, men jeg vil bare, jeg håper jeg treffer andre som har, eller jeg håper selvfølgelig ikke jeg treffer noen av dere, fordi jeg håper jo ikke noen har det på den måten her. Men jeg håper på en måte at jeg, hvis det er noen som sliter med det samme som meg, da, så håper jeg på en måte at dere ser at dere ikke er alene om det. Og jeg trengte korona. Men nå den siste tiden når jeg har drukket, da, så har jeg prøvd å ikke drikke så fort som det jeg pleier å gjøre. Prøver å ta det litt mer med ro, da. Og hvis vennene mine sier sånn, drikk da, så sier jeg nei, liksom. Bestemt at jeg vil ikke, jeg koser meg nå, liksom. Jeg trenger ikke drikke så mye på natta. Så jeg kjenner jo på meg selv at jeg har mye mer kontroll nå enn hva jeg hadde, og at jeg på en måte, jeg ser at jeg ikke trenger å drikke så jævlig mye for å ha det gøy, og selvfølgelig en gang iblant så kan man drikke litt mer, men at jeg på en måte har skjønt alvor i det, og jeg skjønner risikoen av det, og at jeg heller vil bekjempe angsten uten alkohol, da. Og at jeg heller prøver å drikke, sånn som i morgen for eksempel, så skal jeg en bursdag, og da er det på en måte greit. Men at jeg på en måte ikke, sånn som i dag, hadde jeg ikke noen planer, og så, da kunne jeg lett ha sagt sånn, ja, skal dere være med å drikke bare fordi at det er gøy? Det er litt det der jeg har blitt mye flinkere på å ikke gjøre. Og det har reddet meg, tror jeg, på mange punkter. Det ble en veldig rotete video. Men jeg bare trengte å snakke litt. Jeg har lyst til å prøve en sånn hvit måned. Men så sliter jeg litt med sånn der FOMO. Fear of missing out. Og det er teit. Det er jævlig teit. Livet handler jo mye mer enn alkohol. Herregud. Men jeg har i hvert fall fått et utenforstående perspektiv på det her nå, og jeg tror at det, eller jeg vet at det er veldig viktig. Og så skal jeg være litt mer åpen med vennene mine om det. Snakke litt mer om det. At hvis jeg drikker sakte, så la meg gjøre det på en måte. Fordi det er meg som kontrollerer meg. Og det har på en måte aldri vært så ille at jeg aldri har kommet meg hjem fra byen, eller, fordi det er veldig sjeldent jeg blacker out.
Altså det er flere ganger at det er enkelte punkter jeg ikke husker fra dagen før. Men jeg har aldri på en måte blacka out og ikke huska hvordan jeg har kommet meg hjem. Det har skjedd veldig sjeldent. Så jeg har på en måte, eller jeg føler i hvert fall at jeg har kontroll da. Men jeg har gått rundt og tenkt på det her veldig, veldig lenge, og jeg har bare ikke tatt det seriøst. Og det er jævlig skummelt. Fordi jeg er veldig redd for hva som kunne ha skjedd om jeg bare hadde fortsatt. For det her har jo vært i sånn 3 år. Og jeg har lenge hatt lyst til å lage den videoen her, men jeg har vært redd for hva folk skal synes. Eller at hvis jeg legger ut at jeg er på byen, at folk skal ta det opp. Fordi jeg er veldig sånn her, det er none of your business på en måte. Men samtidig så vet jeg jo at folk gjør det for å bry seg. Men det er så mange som skal være bedre vitere, og som, ja, nå synes jeg du er litt med på byen. Og det er litt sånn, måten det blir tatt opp på da, synes jeg er jævlig ekkelt. Og så er jeg redd for hva eventuelle samarbeidspartnere synes om sånne ting som det her. Familien min som ikke vet noe. Enkelte venner som ikke vet noe. Jeg har i hvert fall akkurat trent nå. Og det er mye bedre medisin enn alkohol, for å si det sånn. Så jeg er dødssliten og skal legge meg. Det blir en veldig lang dag i morgen. Men takk for at dere ville høre på meg. Jeg føler det er veldig mye mer jeg vil si, men jeg vet ikke hva. Men aldri bruk alkohol som et rusmiddel, eller liksom aldri bruk det som en getaway da. Fordi plutselig så har man ikke kontroll, og så drikker man for feil grunner, og så klarer man seg plutselig til slutt ikke uten alkohol, og det er jævlig skummelt. Fordi det var sånn på et lite punkt for meg at jeg måtte drikke alkohol for å hemme følelsene mine, litt som når jeg brant meg selv på armen for 6 år siden. Det er jo en selvskading. Når man tenker feil om det, i hvert fall. Men takk for at dere ville høre på meg. Det har dere kommet helt til slutten av videoen, så setter jeg vel pris på det. Jeg vet at det er kult å drikke alkohol som 15-åring, men det er det dummeste du kan gjøre. Det er ikke kødd det man sier at man mister hjerneceller. Jeg har mistet mange! Jeg savner å være litt personlig med dere, og jeg håper at dere satt pris på det. Jeg har ikke takket dere for 90 000 følgere. Det er helt sykt. Nå er vi snart på 100 000. Aldri bruk alkohol som noe annet enn litt gøy, av og til. Og så må du være over 18. Ja. Ok, vi snakkes dere. Ha det.